og Den hellige ånds navn. Amen. Fred være med deg. Og med din ånd. Herrens engel brakte Maria det glade budskap. Til deg, Maria, full av nåde, Herren er med deg. Velsignet er du blant kvinner, og velsignet er ditt livsfrukt, Jesus. Hellige Maria, Guds mor, be for oss syndere, nå og i vår dødstime. Amen. Se, jeg er Herrens tjenerinne. Beskjed meg etter ditt ord. Og ordet ble kjød. Til deg, Maria, full av nåde, Herren er med deg. Velsignet er du blant kvinnene, og velsignet er ditt livsfrukt, Jesus. Hellige Maria, Guds mor, be for oss syndere, nå og i vår tid. Amen. Be for oss, Guds hellige mor, at vi må bli verdige til Kristi hjerte. La oss be. Vi ber deg, Herre, fyll våre hjerter med din nåde, så vi som ved englens budskap har erkjent at Kristus, din sønn, er blitt menneske, ved hans lidelse og kors, må bli ført til oppstandelsens herlighet. Ved ham, Kristus, vår Herre. Amen. Kjære brødre og søstre i Kristus, dere må gjerne sette dere. For et par minutter siden kunngjorde Vatikanradioen at pave Frans har utnevnt abbed Erik Varden, den strenge observans av Sistes Jenserorden, til biskop prelat av Trondheim. Han er født den 13. mai 1974 i Sarpsborg og oppvokst på Degernes i Rakkestad kommune i Østfold. Han forlot Norge for 30 år siden, og har med et par avbrudd bodd i Storbritannia siden. Han avla studenteksamen ved Atlantic College i Wales i 1992. Han ble opptatt i Den katolske kirkes fulle fellesskap i 1993. I årene 1992-95 studerte han teologi ved Magdalen College i Cambridge, og avla magistergradseksamen der. I 1995-96 tilbrakte han 8 måneder i noviciatet i benediktinerklosteret Ampleforth. I 1996-2000 forberedte han sin doktorgrad i patristikk, altså kirkefedrene, ved St. John's College i Cambridge, og han skrev sitt doktorarbeid om kardinal Berulle og de franske oratorianer. Fra 2000 til 2002 var han fellow, eller stipendiat, ved St. John's College i Cambridge, og han avbrøt med 6 måneder som foreleser ved École Normale Supérieure i Paris. I 2002 ble han opptatt som novise ved Mount St. Bernard klosteret, Sistes Jenserordenen. I 2009-2011 forberedte han sitt lisensiat i patristisk teologi ved det pontifikale Institutt Orientalum i Roma. Fra 2011-2013 var han professor i gammelsyrisk, klosterhistorie og kristen antropologi ved det pavelige universitet San Anselmo i Roma. 2013 ble han utnevnt til superior, altså midlertidig forstander av sitt kloster, Mount St. Bernard. 2015 ble han valgt til abbed av det samme kloster. Han har oversatt en rekke skrifter og artikler. Han har skrevet og offentliggjort 2 bøker og mange foredrag,
og de fleste av disse med kirkehistoriske eller liturgiske emner. Hans bok The Shattering of Loneliness, som ble utgitt i 2018, ble meget godt mottatt og allerede for en klassiker å regne innen sin sjanger. I de siste år har han vært abbed i Mount St. Bernard, og han har vist seg som en fremragende administrator. Med stor dyktighet har han lagt om klosterets produksjon fra melk til øl, hvor trappistene har en stor tradisjon. Parentes tilføyer at selv jeg som ikke er veldig glad i øl, likte øl. Vi kan for Trondheims del si at han, og for å parafrasere Johannes-prologen, han kommer til sine egne. Klostrene på Tautra og Munkeby er av hans orden, Sistus Jensradens strenge observans. Jeg vet at han vil finne et fellesskap der, og jeg er helt sikker på at de vil finne inspirasjon i sin nye biskop, som også søstrene på Tiller og hans prester. Jeg vet at biskop Gran, som han ble kjent med, som tilhørte samme orden, ville ha gledet seg storlig over dette. På den andre side sa han før han døde at han trodde nok at den gang pater Erik ville bli biskop et eller annet sted i verden. Og så ble det her. For egen regning våger jeg å legge til et par ting. Jeg har kjent Erik Varden i 25 år, og jeg har god grunn til å gratulere dere og kirken i Norge med hans utnevnelse til Trondheim. Hvis jeg skal bruke tre adjektiver for å beskrive ham, gjør jeg ham urett, men av og til må man forenkle ting. Han er omsorgsfull, lærd og rettferdig. Jeg vet ennå ikke når han vil bli konsekrert til biskop, men i regelen skjer det innen 3 måneder fra utnevnelsen. Abbed Varden overtar ansvaret for stiftet når han er bispevid og har tatt sin domkirke, altså denne kirken, i besittelse. Inntil det skjer vil jeg fortsette som administrator. I april 2009 ble jeg bedt om å påta meg denne oppgaven for noen måneder. Månedene er blitt til 10 år pluss noen måneder. Jeg har gledet meg over hvert besøk her hos dere, og over samarbeidet med dere, prester og lekfolk og ordensfolk og stiftets stab. Men dere fortjener deres egen biskop, som bare er deres, og jeg gleder meg over at han snart vil være på plass. Som biskop vil Erik Varden være avhengig av deres bønn og samarbeidsvilje, men jeg har aldri registrert noe annet enn god vilje blant dere. Den vil han forutsette å bygge på. Og i takknemlighet for denne utnevnelsen, og for å be for deres nye biskop, vil jeg umiddelbart efter denne andakten feire messen ved Olavs alter. Da har deres nye biskop skrevet en hilsen til dere, som jeg ber sognepresten lese. Kjære troende i Trondheim stift, på festdagen for den hellige Theodor av Tarsus 19. september fikk jeg vite at paven hadde utnevnt meg til biskop av Trondheim. Pavens nunsius i London, som overbrakte nyheten, var godheten selv. Han minnet meg om at Theodor var munk, som jeg, at han likeså, i lydighetens navn, ble bedt om å forlate en livsform og brødre han hadde inderlig kjær. Født i Paulus hjemby, fikk han bispedømme Canterbury betrodd
i året 669. Og der, sa Nuncius, ble han til velsignelse. Et tegn på kirkens verdensomspennende, kulturoverskridende enhet. Theodor satte kirken på solid grunn, står det i kollektbønnen for dagen, som fortsetter. La oss også stå stødig på klippen som er Kristus selv, i lydighet mot kallet vi har fått. At jeg her og nå er litt skjelven, sier seg selv. Men jeg har levd lenge nok til å sanne det Paulus sier i et brev. Han som kaller er trofast. Han vil gjøre dette. Til ham setter jeg min lit. Jeg innbyr dere til å gjøre det samme. Og jeg ser da også frem til oppdraget med glede. Minne om gjestfriheten, rausheten og gløden jeg møtte i Trondheim i fjor, da jeg hadde æren av å holde Olsok-foredrag, er meg til stor trøst når jeg nå innser hva det vil si å gjøre oppbrudd fra det som har vært mitt hjem, min familie. Dere har utrettet store ting i de siste årene, sågar reist en vakker domkirke. Måtte denne bygningen, med sitt åpenbare fokus på de hellige mysterier, i et rom med klare linjer som konsentrerer tanken og løfter hjertet, et luftig rom hvor det er høyt under taket, være et bilde på fellesskapet vi får bygge sammen. For noen år siden var jeg på besøk i et av min ordens klostre i Irland. Rekrutteringen var lenge utblitt der. Fremtiden syntes usikker. I samtale med en gammel munk, et godt, klarsynt menneske jeg satte høyt, og som lå på sitt dødsleie, spurte jeg om det gjorde ham vondt å se sitt livsverk så utsatt. Han svarte kontant, for klosteret har jeg ingen bekymring. Det som gjør vondt er at Kristus er i ferd med å forsvinne fra Irland. Utsagnet satte en støkk i meg. Det har siden vært meg til hjelp og inspirasjon. Hvor vesentlig det er å vite hva som virkelig teller. Situasjonen min medbror refererte til gjelder vel for hele Europa. I en verden, en tid som stadig mer preges av likegyldighet og kynisme, håpløshet og splid, er det vår oppgave å stå for noe annet. Å peke mot lyset som ikke lar seg gripe av selv det mest oppslukende mørke, å nære velvilje, å forsones og fremme et fellesskap tuftet på tillit, i fred, og vitne om at døden har mistet sin brodd, at livet har mening, skjønnhet og ukrenkelig verdighet. Det er et stort ansvar, dette, men også et privilegium til forvandlende glede. Måtte Maria, havsens stjerne, holde sin ledende hånd over ferden vi nå legger ut på sammen, beriket av en edel arv. I Olavssekvensen står det om Norges evige konge. Her i striden og i trengsla, gikk Sankt Olav kvikt av lengsla, etter ljos og evigt liv. Et eksempel til etterfølgelse. Jeg ber for dere alle, be også for meg, og for mine brødre i Mount St. Bernard, som går inn i en brytningstid. På gjensyn til nyttår, i Jesu navn. Frater Erik Varden, 1. oktober 2019, minnedagen for den hellige Therese av Lisieux.